Det finnes mange forskjellige menigheter, og det finnes mange forskjellige kirkesamfunn med forskjellig struktur og med forskjellig innhold. Så hva skal vi se etter når vi velger en menighet? Og betyr det noe hva menighet vi velger? Og bare for å svare tydelig på det helt med en gang, ja, det betyr noe hva menigheten velger å gå i. Det kan handle om liv og død. Og det kan handle om feilernæring, sykdom eller god åndelig helse. Så litt i forlengelsen av det som Asbjørn og Håvard har talt om de siste søndagene, så har jeg lyst til å ta fram det her. Og så skal jeg nevne 8 kjennetegn på en sunn menighet. 8 kjennetegn på en sunn menighet. Hvis du syns det var lititt lite, så kan jeg anbefale 9 kjennetegn på en sunn menighet, som er en bok av Mark Dever. Så det her er ikke noen utfyllende liste, men det her er noen av de tingene som jeg vil ta fram i dag, som er sentrale på en sunn menighet. Og det blir ikke så masse nytt i dag. Det blir ting som jeg tror de fleste her er kjent med. Men vi trenger ikke alltid ny informasjon. Men det vi trenger, det er å få nytt lys over den informasjonen som vi allerede har. Den guddommelige åpenbaring, den fantastiske informasjonen som vi har fått fra Gud. Så da skal vi begynne å be for, helt i starten nå. Så be med meg. Far, vi takker og priser ditt navn. Herre, vi takker deg for ditt evangelium, for vår frelser Jesus Kristus. Takk, Herre, at vi kan samles her i hans navn, og at i hans navn så er du for oss, og at alle dine attributter er for oss, og at du har gitt oss så masse, en så stor rikdom, Herre. Vi priser ditt navn for det. Og vi vil for evig være takknemlige. Og Herre, må du åpne vår hjertes øyne så vi ser tydeligere, så vi ser klarere hvem du er, så vi blir vokse i tilbedelse av deg, Herre, med våre liv. Så ikke denne verden tar vårt fokus og tar vår glede, men at vi ser deg, Herre. Gjest oss i dag, Herre. Vis oss hvem du er. Og hjelp meg til å legge fram det som du har sagt i ditt ord på en god måte. Herre, hjelp meg til å gå viselig fram og til ikke si noe som er feil. Men du velsigner det som er fra deg, Herre. Takk, Herre, at vi har fått den hellige ånd. At vi har lyst til å høre sannheten, ditt ord. Amen. Første punkt er Guds ord. Det første tegnet på en sunn menighet er at Guds ord er grunnvollen. Du finner sannsynligvis ikke en menighet uten Bibelen. Da tror jeg du skal være ganske dyktig. Men du finner en del menigheter som har en Bibel, men som ligger litt til sides. Som ikke blir åpnet. Nå er min lukket, men den skal bli åpnet snart. Så det er en ting som man finner rundt omkring. Folk har alltid med Bibelen, og Satan, når han forfører, så har han alltid Bibelen i hånd. Men en sunn menighet er en menighet som har en Bibel, som åpner Bibelen, og som ser på de ordene som er talt der som Guds ord til oss. Ikke som noen alternative ord som vi kan velge å vrake, men som ord som vi bygger vår menighet på, og som vi bygger våre liv på. Det som Moses, når han får åpenbaring fra Gud om hvordan han skal lage tabernaklet, så står det at han gjorde alt etter som Gud hadde sagt. Han gjorde det på akkurat den måten som Gud hadde sagt, og han gjorde det med de gavene som Gud hadde gitt. Og så hva skjer når han fullfører arbeidet? Jo, da kommer Guds nærvær i tabernaklet. Og sånn er vi også kalt til å gjøre alt etter Guds ord. Håvard og Ragnhild skal på ferie til Sibir. De har bygd et hus som de er veldig glad i. Og før de drar på ferie til Sibir, så sier de til meg, Martin, du får ansvaret med å ta vare på vårt hus. Med å holde det rent og holde det fint. Og vi vil komme tilbake om en liten stund, og da skal vi ha et selskap her. Så derfor er det ekstra viktig at du lar alt være sånn som det er. Håvard og Ragnhild drar på ferie. Kommer tilbake igjen etter en stund. Og så blir de sjokkert når de kommer tilbake igjen, for hva finner de ut da? Jo, da har Martin fjernet inngangsdøret, for han vil ha større åpenhet. Og så har han tatt og satt sofaen ut i skogen, fordi at jeg synes det passet bedre sånn. Og så har han fjernet bærebjelken, fordi at den var så stor og tok stor plass, og nå er det mer romslig og
innbydende. Så Håvard og Ragnhild blir selvfølgelig sjokkert og lei seg, og de begynner å lure på om Martin er blitt gal. Og det tenker jeg er rimelig. Jeg anklager deg ikke for at jeg tror det. Og så videre. Hva da når Gud har gitt oss et forvalteransvar? Ikke Håvard og Ragnhild, men Gud. Og han har gitt oss et forvalteransvar, ikke for et fysisk hus, men for menigheten, for mennesker. Skulle vi da begynne å omrokere på ting og ommøblere og gjøre ting sånn som det passer oss, i stedet for å gjøre det sånn som Gud har sagt? Vi har fått et ansvar fra Gud, et ansvar om hvordan en menighet skal være. Og vi må følge instruksjonsmanualen når det kommer til menigheten. Og de som følger instruksjonsmanualen, det er de som tror på Gud. Jeg kunne sagt til Håvard og Agnelia, jeg tror på deg og jeg skal ordne det her og sånt, men hvis ikke det følger noe liv med deg, så er det en død tro. På samme måte, de som tror på Gud, de har Jesus som sitt hode. Han er hodet for menigheten, og dermed så hører de på hans ord og styrer deretter. Og Paulus, han sier det til Kolossa-menigheten, han bruker akkurat det bildet, og sier han, hold fast på hodet. Hold fast på hodet. I Kolossene 2, vers 18 og 19. Og hvis du ikke har skjønt det enda, så blir det her en tematisk tale, og ikke utifra en konkret tekst. Men i Kolossene 2, vers 18 og 19, så sier Paulus, la ingen lure fra dere seiersprisen ved at han har sin lyst i ydmykhet og tilbedelse av engler og trenger seg inn i de ting som han ikke har sett og som til ingen nytte blåser seg opp av sitt kjødelige sinn. Og ikke holder fast ved hodet. Fra ham får hele kroppen næring og blir knyttet sammen ved ledd og sener. Den vokser den vekst som er fra Gud. Så der har vi det. Vi må holde fast på hodet vårt. Hvis vi ikke gjør det, så vil vi bli oppblåst, og vi vil gå våre egne veier. Vi vil sette våre lite drømmer til åpenbaringer og til andre ting. Tilbedelse av engler og så videre og så videre. Hvis vi gjør det, så vil det være hodeløs galskap for å holde oss i bildet. Så vi skal ikke bytte ut det her hodet, men vi skal holde fast på det. Mange plasser så blir hodet byttet ut. Og folk snakker om Jesus, men de snakker ikke som Jesus. Og det er en kjempestor og viktig forskjell. Og hvis en skulle være i en sann menighet, så er det på tide å ta på seg joggeskoene og springe vekk. For der er det ikke godt å være. Og i denne sammenhengen, så ikke fordi uten noe skadefryd eller noe sånt, men så synes jeg det er rett å gi noen konkrete eksempler på hva det her kan være. Og da tenker jeg på en ting som er den katolske kirke. Og jeg gjerne sier ikke det med glede og sånt, men de sier selv at hodet for kirken er paven. Og de sier at han er, de har en feiltolkning av Matteus 16, der de sier at det er Peter som kirken er bygd på, og så er paven i dag, han er Peters arvtaker. Så du kan høre hva som står i deres egen katekisme. Der står det i punkt 8.82. Paven, Romas biskop og den hellige Peters etterfølger, er det varige og synlige opphav og grunnlag for enheten blant biskopen og blant alle troende. Den romerske biskop har nemlig i kirken, i kraft av sitt embete som Kristi stedfortreder, og hele kirkens hyrde, den fulle, øverste og universelle myndighet som han alltid har anledning til å fritt utøve. Så her er det et hode som har blitt byttet ut. Her er det et nytt hode som er satt inn, og et hode som ikke fungerer godt, ikke frekt ment, men han er en elendig representant av Jesus, for han forkynner ikke den klarhet, det klare evangeliet som Jesus gjorde. Så på en side så har du den katolske kirke som har et annet hode, og på den andre siden så har en, eller kanskje egentlig på samme side, så har en usynd karismatikk, der også dette hodet som jeg skal holde fast på, egentlig blir oversett. Og da, igjen, ikke av skadefryd, men jeg tror det er viktig å nevne. Så nevner jeg Bill Johnson i Bethel Church, som skriver i sin bok, «Ingen ved sine fulle fem ville hevde at alt som står i Bibelen er skrevet for oss i dag, men å antyde at mer skal bli tillagt, får likevel mange til å bli bekymret. Slutt å bekymre deg, ellers går du glipp av det som kommer.»
En gang til. Men å antyde at mer skal bli tillagt, får likevel mange til å bli bekymret. Slutt å bekymre deg, ellers går du glipp av det som kommer. Og det tenker jeg er viktig å advare mot, for der er det nok en gang ord som fører oss vekk ifra ordet og fra hodet. Da må en si fra at det der er ikke sunt, og det der er ikke bra. Så folk bytter ut hodet, men vi må holde fast på hodet, på Jesus Kristus. Og noen spørsmål, hvis det er på en plass der det synes det er litt rart, og det er kanskje ikke helt trygg på, er det godt her, så kan det være lurt å stille noen spørsmål. Ikke for å ta folk eller sånn, men for å få en samtale. Så noen av de spørsmålene som jeg tenker er aktuelle i dag, som fort kan få fram om en setter sin lit til Guds ord, eller om en har andre ting som er sin øverste autoritet, er at du kan spørre, hva tenker du om homofili? Hva tenker du om ekteskapet mellom mann og kvinne? Hva tenker du om kvinnelige pastorer? Og hva tenker du om helvete, og hvem er det som havner der? For dette er spørsmål som de største lederne i kirkelandskapet ikke klarer å virke som gir et tydelig svar på. Men det er spørsmål som skriften gir helt tydelig svar på, og ved å stille spørsmålene så kan en få kanskje forhåpentligvis en konstruktiv samtale om hvem som er vårt hode, hvem som er vår autoritet. Vi har fått åpenbaring fra Gud, åpenbaring fra himmelen. Gud har fortalt oss hvordan en menighet skal være i sitt ord. Og han har innsatt sin sønn som hode for menigheten. Og det må vi gi akt på. Dermed så kan ikke vi møblere sånn som vi vil, men vi møblere sånn som han har sagt at vi skal gjøre det. Etter hva som står skrevet. Og det er det som er godt. Det er det som er til Guds behag. Og det er det som er en styrke for menigheten. Vi vet hvem som styrer. 2. Timoteus brev, kjente vers. Kapittel 3. Vers 16 og 17. Hele skriften er innåndet av Gud, og den er nyttig til lærdom, til overbevisning, til rettledning og til opplæring i rettferdighet. For at Guds menneske skal bli satt i stand og godt utrustet til all god gjerning. Her har vi fått et lys. Vi har fått en lykt og et lys. Og vi må ha på denne lykten. Tenk hvis vi ikke hadde den her, hvis vi hadde skrudd av. Da hadde det vært helt mørkt. Og vi ville ikke visst hvor vi skulle gått. Og hvordan ville vi gjort det i hele tatt? Hadde vi hatt samlinger? Hadde vi hatt et lederskap? Hvordan ville vi gjort det hvis vi skulle liksom bygge denne greia selv? Da ville det blitt totalt kaos. Og det ville vært hodeløst, hele greia. Og dessverre så er det litt sånn det er rundt omkring. Fordi at folk ikke ser på Guds ord som det eneste rette for menigheten, men de ser på det som ett lys blant mange lys. Og da føler de seg fri til å ommøblere sånn som de vil. Og så blir det kaotisk, i alle fall små kaotisk, mange plasser. Tim Challis er en som har skrevet, og som skriver stadig nye artikler. Han har en artikkel som han skrev om en kristen kirke, og en kristelig kirke. Og så har han sagt om den kristne kirke, der er det godt, og der er det sunt å være, og der bør du være. Og så har han sagt om den kristelige kirke, at der er det fordømmende å være. Der er det ikke godt å være, der er det ødeleggende å være. Han skriver den artikkelen om de her to kirkene, og et av de kjennetegnene på dem. Så skriver han, en kristen kirke lærer Bibelen. Den er forpliktet på Guds ords feilfrihet, tilstrekkelighet, klarhet og autoritet, og forkynner derfor Bibelen uke etter uke med tiltro og trofasthet. En kristelig kirke, altså ikke en kristen kirke, men en kristelig kirke, lærer om Bibelen. Den er dedikert til å formidle livslærdommer, og bruker skriftene som et startpunkt for å lære folk hvordan de skal leve suksessfullte, og tilfredsstillende liv. Det er en essensiell forskjell der. Med at noen tar og plukker kirsebær og plukker ut ting fra Bibelen og bruker det for å gi folk gode liv her og nå, mens andre forkynner hele Guds råd og ønsker å holde fram alt som den nye pakt inkluderer for Guds paktsfolk.
Oppfordring, oppmuntring, formaning. Les Bibelen. Les et evangelium. Les et brev, og så tenk på hvordan er det Jesus og apostlene snakker. Med hva humør på en måte snakker de. Og så har du, hvis du gjør det og studerer deg og ser hvordan det resonerer, ser hva som preger deg, så vil du ha en ypperlig rettesnor i møte med det som er der ute. En god guide for å se om ting er sunt eller usunt. Se på måten de går fram på. Måten som de går fram på er måten som vi er kalt til å gå fram på. Se på hva som preger deg. For det som preger deg er det som skal prege oss. Så når vi leser skriften, så ta lærdom av det. Ikke bare se på det som en kunnskapsbok. Ja, ja, det også, men du skjønner hva jeg mener. I 1. Korinterne, kapittel 16, vers 13, så står det: «Våk, stå faste i troen, vær modige, vær sterke.» Vi er kalt til å våke og stå faste i den troen som vi har fått overgitt. Det er ei tro, og det er ei lære som vi har fått. Og det er det som vi som hyrder spesielt, men også som menighet er kalt til å holde fast ved og holde fram. Ikke alt mulig annet, smarte ideer, og sånt, men det som vi har fått overgitt fra Gud. Det er det vi skal forvalte, og det er det vi skal bringe videre. Og jeg tror en grunn til at det er mange plasser det ikke blir gjort det, er fordi at en har et feil syn på hva frelse er. En tenker at en har lyst til å gi mat til de som er der, og hvis en gir mat som folk blir misfornøyd med, så er det noe galt med den som sier det. Og problemet er at en ikke har en forståelse av hva gjenfødelse er. Kanskje i alle fall, det kan være et problem. Og hvis en forstår hva gjenfødelse er, så forstår en at når et menneske blir frelst, så får det et nytt hjerte. Et hjerte som har lyst til å høre Guds ord. Et hjerte som har lyst til å høre sannheten. Og dessverre så tror jeg i mange plasser at folk som forkynner heller vil forkynne til geitene enn til sauene. Og at de bedømmer seg selv utifra hvordan folk flest reagerer, i stedet for hva som Gud har sagt, og hvordan Guds får reagere. Så det er viktig å ha en rett forståelse av frelsen også. Men det kommer jeg tilbake igjen til. I alle fall, dette ordet som vi har fått fra Gud, det må holdes fram, og det må forkynnes. I Ordspråkene 19, og vers 5, så står det et alvorlig vers som jeg tenker anvendbart i denne sammenheng. Et falskt vittne skal ikke gå ustraffet, og den som taler løgner skal ikke slippe unna. Og det bringer oss til det andre punktet, som er om lederskap. For et annet tegn på en sunn menighet er at de har et bibelsk lederskap. Et flertall av eldste, altså ikke bare én pastor, men flere, eller at de jobber mot å få det. Og det her har jo Håvard og Asbjørn talt om de siste søndagene utifra Titus 1 og 1. Timoteus 3. Men jeg vil ta fram et vers fra Hebreerbrevet, kapittel 13. Hebreerne, kapittel 13 og vers 17. Hebreerne 13 og vers 17, der står det: «Dere skal lyde deres veiledere og rette dere etter dem, for de våker over deres sjeler, som de som skal avlegge regnskap. La dem gjøre det med glede og ikke med sorg, for det ville ikke være til noen nytte for dere.» Her er et par aspekter som jeg vil ta fram. Det første er at eldste og pastorer skal respekteres. Det er kanskje litt rart å høre at jeg som pastor sier det, for nå høres ut som jeg prøver bare å servere meg selv. Men det er noe som Guds ord sier. Og her i Norge er vi veldig vant med at alt skal være likt, og det skal være egalitært, og vi skal ikke ha noe sånn hierarki. Men det er ikke det Guds ord sier. Vi er kalt til å ha ledere, og ledere skal respekteres fordi at ledere er innsatt av Gud som hyrder for menigheten. Derfor taler Hebreerbrevsforfatteren om at en skal være lydige mot deg som forkynner Guds ord. Og så er det et spørsmål som er kjempeviktig. Skal en bare være lydige mot pastorer når de forkynner Guds ord? Eller er det også andre ting som de sier som en skal være lydig mot?
Og da vil jeg si sånn, i all hovedsak, ja, en skal bare være lydig mot deg når jeg forkynner Guds ord. Men det er et lite men, og det her kan være et farlig men, men det kan også være et riktig men. Og jeg tror det, på, brukt på rett måte, så er det et riktig men. Fordi, la oss for eksempel se for oss at vi skal gjøre noe som ikke står om i skriften. Vi skal bestemme om vi skal flytte til Klepp eller til Nærbø, menigheten. Og så tenker vi på det, så snakker vi med menigheten, så ber vi over det. Men så lander vi på at vi skal flytte til Nærbø med menigheten. Og tre stykk i menigheten liker ikke det her. Det er jeg veldig misfornøyd med det. Resten var for. Ok, hvordan skal de tre forholde seg da til lederskapet og til den avgjørelsen som er tatt? Vel, da vil jeg si at da skal de først godta det og være med på lag og joine familien og synge og være glad framfor å skape dårlig stemning og ikke bli med på det. Selvfølgelig så er det frihet hvis en vil forlate familien, så kan en da, men det ønsker en jo selvfølgelig ikke. Men at i sanne tilfeller også, så tenker jeg at lederskapet skal respekteres. Og en kan være uenig, men allikevel at det skal være respekt. Og så, da blir det litt på samme måte som et ekteskap. Der ektemannen har det siste ordet, men når en viktig avgjørelse skal tas, så snakker han selvfølgelig med kona si, og så ber de sammen, og så prøver de å lande på det som er vist og riktig for familien. Og da, når man tar en avgjørelse som kanskje kona ikke er helt 100% overbevist over, hva skal kona da gjøre? Skulle klage og på en måte være sta og sånt? Nei, da er hun kalt til å underordne seg og følge sin mann og støtte han i den saken. Og på samme måte med menigheten og menighetslederne. Et annet eksempel som også snakker om det som på en måte er litt utenfor det som direkte står i skriften, kanskje, det er hvordan vi har en trosbekjennelse i denne menigheten. Og i trosbekjennelsen så står det blant annet om nådegavene. Og så kan det være at du har et annet syn på nådegavene. Og er det greit? Ja, det er helt greit. Vi har åpenhet for alle som bekjenner Jesus Kristus og tror på Bibelen som Guds ord. Så du trenger ikke ha samme syn som oss. Men er det greit at du går rundt omkring i menigheten og prøver å overbevise alle andre om et syn som går imot det som vår menighet står for? Det vil jo ikke være så greit. For da er en med på å skape potensielt splittelse. Det som ville vært naturlig i den sammenhengen er at en snakker om ting som en snakker om alle andre ting, og at en tar det opp med ledelsen på en respektfull måte. Så det er også en måte en skal respektere og være lydig mot de eldste på. Så på den andre siden så har de eldste et enormt ansvar for menigheten, som vi ser også i vers 17 i Hebreerne 13. At vi skal våke og vokte. Og der tror jeg blir sagt nesten hver gang Paulus og apostlene formaner de eldste, så er det våk og vokt. Vokt menigheten. Og det er jo Guds elskede barn og hans disipler. Så det er et enormt ansvar som vi som hyrde har fått, som vi må ta med den største alvor. Ja. Et eller annet sånt. Så vi må beskytte menigheten. Vi må beskytte menigheten fra verden der ute, som kanskje ja, håner oss og gjør alt mulig rart mot oss, og som legger et enormt press på kristne rundt omkring i verden. Og sånn i dag så er det kanskje spesielt det her med hatkriminalitet og diskrimineringslover som ligger der og ulmer, og som kanskje vil bli ting som staten vil bruke mot de kristne. Sånn en kan se tendenser til i spesielt kanskje Kanada og USA, men også her i Norge, der du nesten blir kriminell hvis du sier at abort er drap, hvis du sier at ekteskap er for mann og kvinne, og hvis du holder frem at det finnes to kjønn. Det er sånn småkriminelt nå i dag. Du, flere som får bøter og som blir, det her er jo ikke staten da, men som blir for eksempel kastet ut fra Facebook eller fra YouTube på grunn av at de holder frem sånne syn. Så det er noe å tenke på, en fare som vi må tenke på som kommer utifra. En annen ting er at vi må beskytte menigheten mot falsk kristendom. Og som jeg nevnte så ser jeg på den katolske kirke og usunn karismatikk som kanskje to av de
mest relevante strømningene som vi må holde fram og advare mot. Og så er det også nye evangelier. Menigheter der andre ting enn det sentrale blir sentralt. Og der evangeliet blir satt til sides, det sanne evangeliet. Og så en fjerde ting, det der med tidsånden. Hvis det er tidsånden som preger en menighet og ikke den hellige ånd, så blir det også fullstendig galt. Og det blir veldig tydelig, det blir kanskje ikke så tydelig i humanistiske Norge, men det blir veldig tydelig hvis du lever i Nazi-Tyskland, og så lar du tidsånden være den som fortolker Bibelen for deg. Og Hitler omskrev til og med Bibelen for å få det til å passe med hans sosialdarwinisme og hans tankesett. Hvis du er i Sovjet-Russland, og så er du, lar du tidsånden styre deg, da blir du en god kommunist. Og så blir Bibelen brukt for å fremme kommunismen. Dette er historiske ting som har skjedd. I Norge i dag, hvis du lar deg drive tidsånden, så er det humanismen eller sekularitet som styrer. Det får ikke så dramatisk utfall, men det er samme kjerne. Og det er samme rot. Så det er noe en må passe seg for. Og jeg ønsker ikke at folk her skal begynne å be til Maria, begynne å kalle paven sitt overhode, eller begynne å være helt oppslukt i et annet evangelium som gjerne setter helse og økonomi i sentrum. Jeg ønsker ikke det for deg også. Virkelig ikke. Jeg ønsker å advare mot det. Og hvis noen sier, kom, la oss konvertere til katolisismen, så sier jeg, nei, vær så snill, ikke gjør det. Så det er ting som jeg må advare mot som hyrde, ting som kommer utifra, men som har et navn av å være kristent. Og så en annen ting som vi også må vokte oss for, og vokte menigheten for, det er oss selv. Fordi at vi har synd i oss, tror det eller ei, og den må vi være våkne på. Sånn at ingen bitter rot får vokse opp iblant oss og skape splittelse. Sånn at vi leser Guds ord og ikler oss barmhjertighet, ydmykhet, tilgivelse, og de her tingene som er så rent og så godt og så vakkert, som Gud gir oss i sitt ord. At vi fornyer vårt sinn i hans ord, at vi har samfunn med Jesus. Det vil være et lim som holder oss sammen. Og så vil jeg også si da, på vegne av meg og Asbjørn, at vi som ledere, vi er for dere. Vi er for å tjene dere, og for å være til hjelp for dere. Og det må dere vite at hvis det er noe som foregår, som står på, så må dere gjerne snakke med oss. Vi vil gjerne be med dere, salve dere hvis det er sykdom. Vi vil prøve så godt vi kan og gi råd ut fra Guds ord. Og vårt ønske er ikke først og fremst å være grei og kul, selv om vi er det også. Vårt ønske er ikke først og fremst eller at jeg skal ha det enkelt. Men vårt ønske det er at jeg skal bli stilt framfor Gud regne på den dagen. Og at vi skal ha en menighet som blir ledet til Gud, og som får blikket sitt festet på Gud i stedet for alle andre plasser. Sånn at når mennesker håner oss, så blir vi ikke satt ut av det, men vi blir forfrisket over at vi ser opp på Gud og ser at han smiler. Sånn at når fristelse kommer, så har vi Guds sannhet, sånn at masker på løgn og fristelsen blir revet av, og vi ser det stygge ansiktet og bare springer vekk derifra. Vi ønsker at vårt blikk skal være festet på Gud gjennom alle ting. Når det kommer tragedie, når en tragedie rammer, at en da skal få se på Gud og se at han er all trøsts Gud, at han skal få kjenne på hans trøst og hans nærhet. Og når forfølgelse kommer, at vi holder fram Guds løfter, som gjør at vi holder ut, fordi at vi ser fram til den lønnen som venter oss. Så det er våre mål, og det er det som er viktig når vi skal lede en menighet. Og det er viktig at vi ikke bare har en kunnskap om Gud, men at vi har en kjennskap til Gud, at vi kjenner Gud. Det er en veldig stor forskjell på det. Og der trenger jeg å vokse, og der tror jeg vi alle trenger å vokse. Så en sunn menighet har et lederskap som blir respektert, et lederskap som tjener menigheten, som vokter menigheten og leder den til Gud. Tredje kjennetegn. Nå er det tredje av åtte, men de som kommer noe senere går fortere, bare så du vet det. Tredje kjennetegn, fort. Dåp og nattverd. Jeg bare nevner det raskt, fort, som jeg akkurat sa. En sunn menighet tar vare på de to nådemidlene som Jesus har gitt til menigheten. Og dåp og nattverd er en gave fra Jesus, vår frelser, til hver enkelt som vitner om
vår frelse, og som vitner om at Jesus gjorde det personlig for deg. Så det fantastiske ting som vi må forvalte og formidle og ta vare på. Og det minner oss om evangeliet. Det minner oss om det sentrale og hjelper oss til å holde det sentrale sentralt. Og vi har jo nattverd og feirer nattverd her nesten hver søndag. Men måtte Gud også gi oss og snart igjen få feire dåp. At noen nye skal komme til tro og bli døpt. Fjerde punkt. Med en sunn menighet. Evangeliet. Det sentrale må være sentralt. Og jeg skammer meg ikke over evangeliet. Og jeg var i en menighet i utlandet og der flere ble døpt på i den gudstjenesten. Og da synes jeg det var så fint, for i dåpsliturgien sin, før de på en måte ble døpt, så sa de da at jeg tror på Jesus, og jeg skammer meg ikke over evangeliet, for det er Guds kraft til frelse. Og så synes jeg det var så utrolig fint at før de på en måte begynner det nye livet, så er det en del av fundamentet som de begynner med. At jeg skammer meg ikke over evangeliet. Og det håper jeg at vi alle her kan si. Men det er altså et radikalt evangelium som gjør at vi lett kan skamme oss over det. Fordi hvis vi ser på folks reaksjon, så ser det ikke alltid like bra ut. Men en sunn menighet må holde fram og den negative aspektet, det som på en måte kommer før evangeliet. Menneskets synd og menneskets syndnatur, som Håvard begynte å snakke veldig fint om i åpningen i dag. Så vi må holde fram menneskets syndighet og synd, Guds hellighet, Guds frelse i Jesus og fortapelsen i oss selv. Og her er det veldig stor forskjell i menighetslandskapet. Noen snakker om at Jesus er en frelser og Jesus er en vei. Andre snakker om, som Guds ord, at Jesus er frelseren. At Jesus er veien. At det ikke er andre veier til Gud enn gjennom han. Noen sier at det finnes en himmel og et helvete, men at vi vet ikke hvem som havner der, og heldigvis så er det ikke opp til oss å dømme, det er Gud som dømmer. Mens andre sier det som skriften sier, at det finnes en himmel og et helvete, og at alle som ikke omvender seg og tror, vil bli kastet i helvete av Guds engler. Det er dramatisk, og det kan være tungt og vanskelig å høre, men det er det som Gud har åpenbart for oss. En liten gutt spør en leder om hans far, som nettopp har, eller nylig har dødd, som ikke var en troende, om han kom til himmelen. Denne lederen, bekjennende kristen, han sier til denne gutten at han har jo døpt deg også, og han var en god mann, så naturligvis ville vår far i himmelen ta imot din far. Så du kan, og sa han også, at du kan be til din far, altså den biologiske faren. Dette var paven som sa til en liten gutt som spurte han. Og det er løgn. Og det er en tragedie som har skjedd at denne faren ikke omvendte seg og trodde. Men vi kan ikke fikse tragedien med å lyge til folk. Vi må holde fram at det er i Jesus det er frelse. Og de som ikke tror på han, som ikke har gitt sitt liv til han, ikke tatt imot den frelse som han tilbyr, de vil ikke bli frelst. Det er radikalt, altså. Det er radikalt, men det må vi holde fram. Så når det kommer til kristendommens ABC, så er det veldig masse forskjellig som blir sagt. Masse dårlig. Og det blir gjerne ikke sagt at vi er fortapt i oss selv. Men på den andre siden, som også Håvard hadde i åpningen, så er det nettopp det som er så fantastisk, at Jesus frelser oss, som er syndere, som av naturen hater Gud, som er onde. De er det Jesus kommer med frelse. Folk som fortjener helvete og fortapelse, de er det Gud i sin store nåde kommer ned og griper fattig og river opp fra døden og fra djevelens grep og fra synden, og så setter han oss fri. Også de som han med all sin allmektige kraft var imot, og som var under hans vrede, i Jesus Kristus, så er han for deg, fullt og helt. Og det er så fantastisk, og jeg gleder meg over det evangeliet, at det ikke handler om meg og min presentasjon, heller ikke i helliggjørelsen. For vi kan jo tenke sånn at jeg er ikke inn på grunn av nåde, og så blir på en måte mitt evangelium underveis, det blir min vandring med Gud. Men sånn er det ikke. Evangeliet er Jesus Kristus, og priser være ham for det. Og i Jesus Kristus så er Gud for oss, hver og en.
Og han elsker oss, hans uforanderlighet er for oss. Han forandrer seg ikke, selv om vi forandrer oss. Alle hans attributter er for oss i Jesus Kristus. Hans nidkjærhet, han vil ikke la oss gå vekk. Han vil fullføre det verket som han begynte. Pris å være Herren. Gud er for oss i Jesus Kristus. Og så ønsker vi selvfølgelig å være lydige. Og ønsker ikke å være lovløse for all del. Men evangeliet er Jesus Kristus. Og det er helt fantastisk. Dette er et troverdig ord og vært full mottakelse. At Kristus Jesus kom inn i verden for å frelse syndere. Amen. Halleluja. Jeg hadde egentlig planlagt å ha med traktater i dag, men på grunn av at tiden løp ifra meg, eller at jeg hang etter, så glemte jeg det. Og så skulle jeg delt ut da, 5 traktater til hver. Bare sånn at jeg kan ha, for dette budskapet er vi kalt også til å dele videre. Det er et fantastisk budskap, der vi kan fortelle folk at du kan bli ren, du kan få dine synder tilgitt, du kan komme i en rett relasjon med Gud. Men så glemte jeg traktatene da. Det hadde vært jeg tror det hadde vært veldig bra pedagogisk å delta ut nå. Men kanskje det kommer neste gang nå. For dette er noe som vi også er kalt til å bære videre. På samme måte som Jesus kom og søkte for å frelse oss, så er vi kalt til å ta evangeliet videre. Og denne personen, Jesus Kristus, han kan kurere kalde hjerter. Han kan kurere kalde menigheter, kalde relasjoner. Og han kan virkelig få vårt forhold til Gud til å blomstre. Hvis du vil ha et dårlig liv, så husk på din egen synd etter du har bekjent den. Hvis du vil ha et dårlig liv, så husk på andre sine synder etter de har bekjent deg. Hvis du vil ha et godt liv, så tenk på Jesus og evangeliet som han har gitt oss. Ok, 5. punkt. Disipler. En sunn menighet preges av at de som går der ikke er tilskuere eller pyntegjenstander, men at de er disipler av Jesus. For dette evangeliet om Guds kjærlighet i Jesus Kristus, det forandrer mennesket. Og det setter seg i et nytt forhold til Gud. Som sagt tidligere, det er en gjenfødsel som skjer. Vi får den hellige ånd, og det blir et nytt liv. Et disippelliv. Så når vi kommer på møte, bare sånn helt enkelt og greit. Hva er vår holdning da? Er vår holdning på møte at når vi tilskuere skal bare være på møte og stikke hjem etterpå? Eller er vår holdning at nå vil jeg være der og velsigne mine søsken i trua? Nå vil jeg være der som en oppmuntring for de som trenger det. En som kan be med de som trenger det. En som kan snakke fotball med de som trenger det. At vi er her for hverandre. At vi er aktive. At vi er disipler. Så nå går det fort. Punkt 6. Kjærlighet. Johannes 13. En sunn menighet preges av kjærlighet og nåde. Johannes 13, 34 og 35. Et nytt bud gir jeg dere, at dere skal elske hverandre slik jeg har elsket dere, skal dere elske hverandre. Av dette skal alle forstå at dere er mine disipler, om dere har kjærlighet til hverandre. Det er ganske, det spreke ord. Både kjærligheten, det er jo det verste budet, at vi må elske hverandre. Og så det her er at alle skal forstå at det er mine disipler, om de har kjærlighet til hverandre. Denne kjærligheten fra Gud, den er smittsom, og den skal forme oss. Og vi skal ha kjærlighet til hverandre i fellesskap, og på det skal andre kjenne oss. Det er en interessant og god ting. Og da er det ikke bare kjærligheten innad i kilden, men kjærligheten til alle de troende som holder fast på Guds ord og som tror på Jesus Kristus. Nok om kjærlighet, sant? Det er en artikkel på Babylon Bee der en pastor snakker om kjærlighet, og en kalvinist begynner å mistenke han for at han er usynd fordi at han snakket om Guds kjærlighet. Men så vi skal ikke snakke så mye om det. Neida. Det er bare tull da. Men det er helt sentralt. Det største Guds bud. Elsk Gud og elsk din neste. Så vil jeg bare nevne det 7. tegn. Bønn. Nå tenkte jeg skulle be noen om noe, men ja, det sto litt skjeit etter til. Kunne noen tatt et glass til meg? Nei, jeg trenger ikke gjøre det. Men i alle fall, hvis jeg hadde sagt det her liksom med litt mer seriøsitet, så hadde det gjort det. Men tenk hvor stort det er at vi får be til Gud, og at Gud har lovt oss at han vil høre oss. At hvis vi ber han om et brød eller en fisk, så vil han gi oss det. Og i masse større grad enn hvis jeg hadde nå insistert på om noen kunne gjett meg glass vann, så ville noen gjort det.
Så det privilegiet vi har i bønn, tenk på det. En menighet er en menighet som ber. En menighet som ikke ber er ikke en menighet. Åttende punkt for å samle det sammen. Gud i sentrum. En menighet som er sunn, en menighet der Gud får være i sentrum. Og dermed ønsker å opphøye hans navn. Og ikke ha fokus på mennesker, og ikke ha fokus på ja, alt mulig annet enn han og hans ord. Så da vi begynte med hans ord, og hvis vi har Gud i sentrum, så vil vi fokusere på hans ord og kjernen i hans ord, som er evangeliet om Jesus Kristus. Så dette var noen kjennetegn på en sunn menighet. Det er andre ting som kunne blitt sagt. Det var sikkert noen som savner pisken og menighetstukt, men den tar jeg ikke nå. Men dette var i hvert fall noen. Og måtte Gud la disse kjennetegnene prege oss, og vår menighet og vårt fellesskap. Amen.